Av alle Frankrikes konger, presidenter, dissidenter, rebeller, så det en som står frem som den mest sagnomsuste. Nemlig den lille korsikaner, Napoleon Bonaparte. Napoleon ble født i havnebyen Ajaccio på Korsika 15. august 1769. Foreldrene var strenge, og faren, han var advokat. Merci. Familien var adel, og selv om foreldrene var strenge, så ser dere Napoleon levde et privilegert liv i oppveksten. Som 10-åring ble han sendt på kostskole til Athon, og her ble han mobbet for sin korsikanske dialekt. Men han lot ikke mobberne vinne. I stedet for kastet han seg over studiene. Napoleon utmerket seg som en fremragende student, og så første korsikaner noensinne fullførte han studiene her, ved Militærakademiet i Paris. Nå går Napoleon inn i en tid med stor turbulens. I 1794 ble revolusjonslederen styrtet og drept, og Napoleon han ble kastet i fengsel som en av hans støttespillere. Men allerede samme år slippes han fri og kjemper mot royalistene i Normandie, og i oktober 1795 nedkjemper han royalistenes leder i et slag i Paris. Han var for alvor nå en aktør i koalisjonskrigene. Tidlig på året 1796 overtar Napoleon kommandoen til de franske troppene i Italia. Han begynner på et felttog som gir han suksess på slagmarka og ære og berømmelse hjemme i Frankrike. Sent på året kommer han tilbake til Paris i triumf. I mai 1798 tar Napoleon med seg over 30 000 soldater på et dristig felttog mot Egypt. Han gjør stor suksess, og før slaget om Kairo uttaler han de berømte ordene «Soldater, glem ikke at fra toppen av disse monumentene stirrer 40 århundrer ned på dere». Men det er også her han går på sine første store tap. Den franske marinen blir fullstendig knust i slaget om Nilen. Mens Napoleon er i Egypt, sliter Frankrike, og han blir nødt til å returnere til Paris. I 1799 gjennomfører han et statskupp og innfører en ny styringsform kalt konsulatet, med seg selv som første konsul. Nå etterfølger 5 år med kontroverser og intriger, allianser og brutte allianser, mislykket attentatforsøk, og ikke minst salg av Louisiana til USA for 68 millioner franc. I 1804 avvikler Napoleon konsulatet og kroner seg selv til keiser her inne på Notre-Dame. Han forbereder nå en ny krig mot en mektig koalisjon, bestående av Napoli, Storbritannia, Østerrike, Russland og Sverige. Det begynner bra med seier over østerrikerne, men nå må erkefienden i vest beseires, Storbritannia. Napoleon har samlet en hær på over 150 000 mann for å invadere England, men først må den britiske marinen beseires. Ved Trafalgar lider han et sviende nederlag, og drømmen om å invadere England ligger på bånn av Atlanterhavet. Napoleon vender heller nesen østover og gjør det han kan best, nemlig angripe. Gjennom 3 viktige slag blir østerrikerne, russerne, Prøysen og Saksen beseiret. Grunnlaget for en invasjon av Russland er lagt. Sensommeren 1812 er den største hæren Napoleon noensinne har samlet, klar for å marsjere østover mot Moskva. Over 500 000 franske soldater er klar for å bekjempe den russiske bjørnen. Russerne de bruker brentjordstaktikk, så over alt Napoleon kommer, møter han bare ruiner og brente åkrer. I september rykker Napoleon inn i Moskva, men det blir ikke den triumfen han har sett for seg. Byen er helt forlatt og tømt for forsyninger. I tillegg starter en storbrann som gjør at Napoleon må trekke seg ut igjen, og utenfor venter en russisk hær på over 100 000 mann. Mot slutten av oktober innser Napoleon at slaget er tapt, og begynner på en av de mest katastrofale tilbaketrekningene i verdenshistorien. Av de 550 000 franske soldatene som ble med på felttoget til Moskva, var det bare 30 000 som kom tilbake. Resten ble enten drept av russiske bakholdsangrep, eller de frøs rett og slett i hel. Napoleon var nå svekket, og etter et nytt tap ved Leipzig ble han tvunget til å abdisere og sendt i eksil til Elba. Men Napoleon er ikke en mann som lar seg holde nede.
Den 26. februar 1815 rømmer han fra Elba og seiler mot Frankrike. Han lander like utenfor Nice og setter kursen for Paris. I Paris regjerer Ludvig den 18., men han er ingen populær mann. Når han hører at Napoleon har ankommet Frankrike, sender han tropper for å møte han. Når troppene og Napoleon står ansikt til ansikt, sier Napoleon til dem: de som vil skyte på sin keiser, kan gjøre så. Troppene ble defekte over til Napoleon, og han ankommer Paris med over 130 000 mann og en reserve her på over 200 000. Napoleon fikk snart kontroll over hele Frankrike og samlet en ny hær som skulle utfordre Europa. Det første slaget skulle stå ved Waterloo, men dessverre for Napoleon ble det også det siste. Den engelske generalen Wellington og den prøyssiske marskalken Blücher påførte Napoleon et ettertrykkelig og endelig siste nederlag. Og nå var det ingen bønn for Napoleon. Han ble forvist til fangeøya St. Helena, og der ble han til sin død i 1821.